I dag skal vi ta en tur i rosesamlingen i Rosariet. Og rosesamlingen i Rosariet er delt i tre. Vi har en del som viser ville roser, altså artene sånn som de forekommer i naturen. Det er villrosebakken. Så har vi den historiske bakken, som viser roser som vi finner i gamle hager, altså de som er egentlig rosegrupper som er utviklet før 1867. Og så til slutt har vi de moderne rosene i selve Rosariet. Det er da roser som er kommet til etter 1867 cirka. Men i dag skal vi kikke på historiske roser, sånn som vi har samlet i gamle hager på Vestlandet særlig, men også langs hele kysten. Vi har gjennom mange år hatt et samarbeid med Botanisk hage i Kristiansand og på Ås ved universitetet der. Og vi har da samlet sammen med Roseforening, må vi si, roser i gamle hager, samlet historier som folk har fortalt om hvordan de dyrker rosene, hvor de kommer fra, hva de kaller de og så videre. Det er samlet ca. 200-300 forskjellige i Norge, og så har de et stort materiale i Sverige som de har prøvedyrket og sammenlignet. Og nå har vi da tatt stikkprøver av dette og kjørt gjennom en DNA-undersøkelse, en større undersøkelse med ca. 500 forskjellige prøver, som vi nå holder på å analysere, og da håper vi å få ut resultater som kan gi oss en bedre oversikt over hvordan disse rosene er beslektet, og kanskje også finne ut hvilke de er. Vi har testet disse rosene sammen med noen fra velkjente samlinger i Europa som har kjente navn, og så prøver å finne om det er de samme eller ikke. Og det er en spennende øvelse. Vi har funnet mye som ikke finnes på kontinentet Europa, og vi har funnet mange som matcher det som er kjent i handelen. I Vestlandet, hagene på Vestlandet, så er det særlig to roser som er vanlige å finne av de gamle. To typer av roser. Det er en rød og en hvit, og det var det man fortalte om i de tidligste skriftene om roser på Vestlandet. Denne her er den vanligste rød som vi finner nå av de gamle. Det er en bourbon som heter Great Western, og som vi hadde masse problemer med å finne ut hva det var for noe før vi hadde arbeidet ganske mye med det. Det tok lang tid. Vi snakket med mange og lærte, og vi har funnet ut at det går an å kjenne igjen på en bestemt karakter, nemlig at blomsterknoppen, de første særlig, får en gjennomvoksning av en grønn blomsterbunn. Det tyter opp en grønn knopp i midten av knoppen. Det har de nesten bestandig, og særlig de første blomstene som kommer har det. Så når vi fant ut av det, så var det straks lettere å sortere. Og vi fant ut at denne sorten her har et nok så skinnende bladverk. Ikke veldig blankt, men det er litt sånn oljeaktig skinnende. Og så har den ikke så veldig kraftige torner, og de er lyse. De blir aldri ordentlig røde. Det skal vi se på noen som har, sånn at etter hvert så har vi greid å sortere den Great Western ut. Og typisk nok da, så var Great Western vanlig å ha på Vestlandet. Den kom i 1838, omtrent samtidig med den dampskipet som satte rekorden første gang over Atlanteren på å krysse med utvandrere til New York, nemlig Great Western. Og mange reiste fra Vestlandet til USA og Canada, emigrerte. Så det å ha Great Western, det var på en måte å ha en connection over dammen. Ja. Denne her, rosen, blir kanskje 2 meter høy, og liker seg veldig godt hvis den trimbes på en vegg eller over et gjerde eller noe sånt. Men den er nok så uryddig i seg selv i veksten, og den får masse utløperskudd, sånn at det kan være en litt jobb å ha, men den er fantastisk. Når den kommer i blomst, så fyller den hele hagen med duft. Og når man snakker om oldemors eller bestemors hager som duftet av roser, så er det ofte denne her det snakker om, egentlig. Det er et eksempel på en rose som vi i første omgang tenkte, dette må jo være bourbonrosen Great Western. Vi fikk inn noen skudd uten blomster eller noen ting, og vi kunne ikke se forskjellen egentlig til å begynne med, men etter hvert så har vi lært at det er flere av de. Denne her har jo da, når den får vokse seg til, et helt annet bladverk. Det er
ja, lysere i fargen kanskje, smalere småblad og spissere. Og den har torner som er til å begynne med helt rød og litt kraftigere. Sånn at den har rød og ikke bleike torner helt til å begynne med som unge. Knoppen har heller ikke det som var så typisk med Great Western. Den vokser ikke gjennom med noe grønt i. Den er ikke så hard og fast til å begynne med, og åpner seg mer regulært uten noe tull med sånn blomsterbunn som vokser opp. Ellers er den ganske lik, og den hører til samme gruppen. Dette er en gammel bourbon som heter, har vi funnet ut etter hvert, med DNA-match, Honorine de Vaucluse. En gammel fransk sort. Så den kom i 1860-årene, denne her. Så vidt jeg vet. Men den er jo en fantastisk rose. Den blomstrer lett og tidligere enn Great Western. Og har en perfekt kvartert blomst, som det kalles. Altså delt i fire kvarterer på grunn av den tette ordningen av kronbladene. Og har en nydelig duft. Fantastisk. I de tidligste beskrivelser vi har av roser i norske hager, eller Vestlandets hager, så er det en rød og en hvit rose man snakker om. Den hvite er antagelig en sånn en. Dette er rosa alba, hvitrose, kvitrose. Det er en veldig gammel gruppe, men også lite variasjon kanskje. Men det er noen få forskjellige sorter. Og dette er en av de som nærmer seg da en slags villrose med åpne blomster som setter også frø. Den heter Semiplena, Alba Semiplena, denne her. Og finnes på nesten alle bygder langs kysten, langt nord. Og er en stor busk, den kan bli 3-4 meter høy, mye mer enn dette, disse er foreløpig ganske kort kommet. Og den er rent hvit. Den har litt rosa eller gult i knoppen, helt å begynne med, men så blir den hvit etter hvert og blåses. Da vi begynte å jobbe med disse, så hadde vi også problemer med sorter som ligner hverandre. Og denne her fant vi ut, den skiller seg fra de fleste andre ved at knoppen er veldig lang og smal og slank. Og etter hvert så vil blomsterbunnen miste den lille busten den har, og bli glatt, så nypene har ikke bust eller ikke torner. Begerbladene er lange, og de har masse småblad, altså sidefinner eller blad, sånn at det også er lett å kjenne igjen. Og bladverket er nokså gråaktig grønt, matt. Den har kraftige torner som er krokbøyd, og henger seg etter deg når du går gjennom et kratt av denne her. Rosa alba semiplena, kvitrose, den åpen blomstrende kvitrosen. Sannsynligvis så kom denne til landet før reformasjonen, før 1500. Den er i hvert fall beskrevet i Europa tilbake til 1260 i Sentral-Europa. Og etter det som man i hvert fall tror, så oppstod denne rosegruppa en gang, kanskje tilbake til vår tidsregnings begynnelse, i tilknytning til dyrkingsfeltene for roseolje og roseduft i Mellom-Asia, Lille-Asia, Tyrkia, Trakia, altså Balkanlandene da, og etter hvert Frankrike. Så sto det villroser langs kantene av disse dyrkingsfeltene, og der fant man også etter hvert disse. De har vært brukt noe til å utvinne duft av, og de dufter veldig godt. De kan fylle en hage med duft når de blomstrer fullt. Så den lærte vi oss etter hvert. Og det viser at det er to stykker av den typen som går om hverandre, og vi skal se på den andre rett her borte. Det er ikke så store forskjellen. Når de blomstrer, så er det lett å se. Rosenes duft, det er en av grunnene til at folk
elsker roser er jo blomsterduften. Av de hvite rosene, av de gamle hvite rosene, så er det særlig to som er vanlige. Det er den vi har sett på, semiplena, og så denne, som er helt fylt. Blomstene her fylt helt inn i midten. En 60 kronblad, kanskje. Den kalles Maxima. Rosa alba Maxima. Ellers er den veldig lik på semiplena. Semiplena betyr bare at den er halvfull, eller dobbelt. Og de samme karakterene finner man igjen her. En slank knopp med lange begerblad, som har bladaktige forlengelser og sidesmåblad. Et bladverk som er nokså gråaktig matt i grønnfargen. Og særdeles kraftige, slanke torner. Den er også veldig vanlig langs kysten. De to her, semiplena maxima, går litt om hverandre. Det kan hende at dette er en rose som opprinnelig var mer verdsatt blant de kondisjonerte, de finere borgerskapet og presteskapet, og at semiplena var mer for bonden. Men det finner vi ingen ting som tyder på det i dag, i hvert fall. Begge to er vanlige å finne i gamle hager, ved gamle hus. Og navnet Maxima går antagelig tilbake til 1250-årene, da biskopen i Köln skrev en svær botanisk bok. Og han snakker om, eller forteller om, Rosa alba maxima, altså store hvite roser. Det er i hvert fall første gangen jeg har funnet maxima nevnt sammen med en hvit rose. Og da var det en vanlig hagerose i Europa på 1260-1250-tallet. Det var Albertus Magnus, var mannens navn. Biskop Albertus Magnus, som var biskop i Köln, blant annet, og rundt omkring flere steder. Så det er virkelig gammel kulturhistorie vi har funnet og samlet, og som jeg har her i dette bedet ved hovedveien, for å vise roser som var vanlige, eller er vanlige fortsatt, i hager på Vestlandet. Å kjenne igjen rosene, de gamle hagerosene, er ikke enkelt. Dette er et annet eksempel på en som kom under dekka å være en rød rose. Og vi trodde at det var Great Western, for vi fikk den i sammen. Faktisk er det sånn at de to buskene av Great Western som står her, kom sammen med disse fra den samme hagen. Først når de blomstret, så vi, oi, det er to forskjellige. Det var ikke noe vanskelig å se det, altså denne er jo ikke rød. Dessuten så har den en merkelig blad farge i blomstene. Den er både hvit og rød i striper. Og da var det ikke så vanskelig å finne ut hvilken det var heller. Den heter Variegata. Og er gruppert som en centifolierose og ikke en bonbon. Men når du begynner å se på den, så er det mye som ligner på Great Western. Bladverket er nokså mørkegrønt. Den har torner som er lyse til å begynne med. Og som er nokså slanke, men det er utrolig mye torner. Den er uhyre sint. Virkelig en arg sint rose. Så den stikker mye mer enn Great Western. Begerbladene er også typiske. Eller forskjellige fra Great Western. De har en lang bladlignende del som stikker ut utenfor knoppen. Og de har heller ingen sånn grønn knopp som kommer igjennom i blomstringen. Sånn at etter hvert som man lærer seg disse, så er det lett å se forskjell. Den har også en fantastisk duft. Og er kanskje en av de mer elegante av de gammeldagse rosene, for den har den der litt hengende veksten. Hvis den støttes opp, så er den ganske graciøs egentlig, og fin å ta inn som bukett. Virkelig en vakker rose. Og også en dobbeltgjenger til Great Western da. Etter hvert så har vi sett at det er noen forskjeller. For eksempel så er bladene har en tendens til å rynkes. Ser ut som noen har dratt i midtnerven, sånn at det er blitt dratt sammen som en plissé-skjørt. Det har ikke Great Western, den er helt glatt.
Men dette er små detaljer som er vanskelig å se før man faktisk har sett det og fått det på øyet. Her er også de små tornene rødere enn hos Great Western, så det er mange detaljer å skille på. Denne har ikke vært så vanlig, den har vi funnet i noen få hager nede i Hardanger faktisk. Hvor gammel den er, det kan jeg ikke si i farten, men den er fra tidlig 1800-tallet i hvert fall. Så konklusjonen er at det har vært mange overraskelser i dette arbeidet. Man reiser ut gjennom høsten når det har stilnet i arboretet, og samler ting, hører historier, noterer, og får med seg noen rotskudd som er uten blad og med lite blad og uten blomst og knopp og noen ting. Setter det inn i veksthuset og får rot på det, og så etter et par år så blomstrer det. Og så, oi, det var jo noe helt annet. Det hender.